Hei. Takk for at du hører på Vikingpodden. Vår podcast drives på dugnad. Alt vårt innhold er gratis, og vi har en del utgifter knyttet til podcasten. Du kan derfor støtte podden ved å vipse et valgfritt beløp til Vikingpodden. Vips nummer 765728. Takk til alle som bidrar. Takk til deg, Lars. Det var jo en helt nydelig intro. Takk skal du ha. Takk. Jeg var veldig nervøs, men ja. Det gikk bra. Ja, men det er bra. Nervøs er du, og mer skal det bli. Er det sånn? Nei, nå ser jeg jo at det er en samling med skikkelig bra folk her. Ja, veldig bra. Så jeg tenker dette kan jo bare bli bra. Utrolig kjekt at så mange har funnet veien. Veldig, veldig bra. Jeg ser noen står. Det kan jo være noen vil stå. Så det må de jo bare fortsette med hvis ikke det noen ledige plasser her foran, sammen med Dag Helge. Mange kjenner kanskje Dag Helge, så det, han biter ikke. Så det godt om han har noe i sekken sin å dele ut. Jeg vet ikke, vi har ikke avtalt noe med han i dag, så... Nei. Men det var kjekt. Jeg må bare si at det er et Steinway flygel, så det var litt... Jeg fikk trumfa gjennom at jeg skulle få spille på det, så da takk for det, Alexander. Det er millionflygel, for å si det sånn. Det er en grunn for at vi ikke har fotballer som props i dette rommet i kveld, for det kunne blitt veldig stygt hvis vi må erstatte dette flygelet da. Så det ønsker vi ikke. Jeg heter jo da Alexander, og dette er Stavangers sjette mest kjente lærer, Lars Læreren fra Madla. Det vet kanskje folk, de som hører på Vikingpodden. Vi er veldig... Yeah. Og vi er veldig glad for at vi skal få lov til å guide dere gjennom denne kvelden, ja, dagen før en skikkelig kul batalje da, borte mot Haugesund. Vi er rimelig nervøse, og for å liksom hjelpe oss da, gjennom denne nervøsiteten, så har vi fått to av de mest drevne bak en mikrofon som vi kjenner, som er glad i Viking. Så without any further ado, velkommen til Tore og Leif Tore. Dere får bra plasser foreløpig, og så må vi etter hvert kanskje stue oss sammen her i sofaen. Så ja. Går det bra? Ja, vi er ikke nervøse. Nei, dere er ikke det. Nei, dette er det minste publikummet Tore noen gang har hatt, sant? Nei, altså jeg spiller jævnlig for sånn 5 stykk på Karmøy og rundt omkring med det. Det er uslig kjekt. Men den introen deres, den må vi bare si 2 ord om. Fordi at jeg har jo anmeldt mye musikk opp igjen. Det var en svag Tore, altså. De minner meg om den der sene, kjenslefulle Blå Dag-versjonen som Kjartan synger. Som jo burde vært forbudt ved lov. Altså, politiet bør inn der. Så dere kan gjerne kjøre et samarbeid med han der. Men jeg vil si, det var en svag Tore, og da er jeg snille. Ja, takk. Nå er du streng. Er det sånn trykke andre ned for å bygge deg selv opp? Ja, jeg tenkte hvis dere først var litt nervøse, så tenkte jeg liksom bare bygge deg opp. Ja. Tore var helt enig, altså han syns ja, svage Tore. Det er en grunn til at det kanskje er Stavangers minst kjente pianist, faktisk. Så, bedre lærer enn pianist. Håper det. Ikke slutt som lærer, sånn umiddelbart. Ikke sats 100% piano-greiene.
Er det bare meg eller ble det litt varmt? Spørsmål? Ja, du, fin intro, setter oss bra ut, Leitore, det godt å høre. Jeg skal jo multitaske da, for de som hører på Vikingpodden til vanlig. Hvis det kommer sånne kleine pauser og sånne ting i Vikingpodden til vanlig, så det bare jeg som sitter og trykker på tastaturet eller gjør et eller annet sånt, og det skal jeg gjøre nå. Nå skal jeg fyre opp denne her presentasjonen. Han kan jo spille litt imens hvis det blir stille. Men Leitore. Så blir det litt smooth. Du er jo en habil pianist, så jeg tenker du kan jo bare gå og ta den samme, for du spilte den bak her. Jeg vil si du spilte den til en, i hvert fall en sterk treart. Jeg kunne spilt bedre enn deg med begge armene bonde på ryggen. men nok om det. Vi tar, bare gå videre, dere. Ja, vi skal kanskje ikke snakke så mye om musikk i denne podcasten her. Eller, vi får se hvordan det går. Det kommer an på hvilken av karriereveien Lektor har valgt han vil gå inn på etter hvert. Så det får vi bare se. Det ringer her nå, Alexander. Ja, nå det noen som har sett at det skjer noe, så noen har begynt å ringe til dette nummeret her. Det altså ikke det som egentlig intensjonen. Hvem snakker du med nå, Lars? Ja, der er det. Yes, okay, det veldig bra. Det funker, det funker. Det konge, fordi de som skal se dette i opptak, så det noen i salen som da ringer inn til det nummeret man skal sende inn spørsmål til. Vi har jo da rett og slett... Ikke det skarpeste publikum heller, det er lov å si. Vi har jo rett og slett valgt å gå for en sånn løsning i kveld, som litt klassisk for Vikingpodden. Det veldig stress å forberede seg til podcast. Det de som følger oss tett vet kanskje dette, så vi pleier alltid å spille... Skal du sitte opp på bordet der? Du skal sitte på stolen på siden. Vi pleier å spille det ut til publikummet vårt, at vi ønsker innspill til spørsmål. Så det vi rett og slett har gjort, vi har gått til anskaffelse av en liten burner phone. For de som kjenner det begrepet. For dette ikke det faste nummeret til meg eller Lars. For de som trodde det. De som da blir skuffet over at de ikke kan ringe oss midt på natten og sånne ting. Men vi henger igjen her etterpå, så fortvil ikke. Det ja, vil du stille eller snakke med Lars i levende livet, så kan du gjøre det etterpå, ja. Men ikke midt på natten til dette nummeret. Men det dette nummeret skal brukes til, er jo å sende inn spørsmål. Lars kjempegod på multitasking. Han har en iPhone 4 her, som støtter SMS og ringing. Så hvis noen har spørsmål til Leif Tore eller de gjestene som kommer på etter hvert, send Lars en SMS, så følger han hardt med, og ikke ring. Jeg kommer til å være litt, filtrere litt etter hvert, men vi tar det første som kom inn her nå. Det går til deg, Alexander. Hvor teit føler du de som ringer inn spørsmålet er? På en skala fra 1 til 10, det like kult som gratis buss i Stavanger. Så sånn 4. Men kan jeg bare smette inn en liten ting? Hvis det blir ny ordfører i Sandnes i løpet av kvelden, kan dere sende en melding til han da, for da må jeg på jobb. Da vil jeg gjerne ha et lite hint. Og hvis noen av dere får spørsmål om å bli ordfører, så ta det til Leif Tore først, så får han eksklusivt på det. Ja, vi håper at noen her inne er faktisk på listen og kan bli ordfører i Sandnes. Det hadde vært veldig kult. Det hadde vært en artig twist. Så det får vi Men håpe, kan du bare kanskje ta kjapt burnerphone, hva det for noe? Det vel, kan jeg se på deg, Tore? Du virker som du en ekspert på burnerphones. Hvis noen som sitter wire, så... Wire. Ja, jeg føler at der det mye som burners. Ja, det hvis du skal gjøre noe kriminellt. Hvis du skal gjøre noe kriminellt eller drive vikingpod, så er det... Så trenger man det, ja. Ja, da må så du ha det. Da vil jeg kanskje kritisere valget om å sette en klisterlapp med navnet ditt og telefonnummer ditt bakpå her. Men jeg ville heller anbefalt å ha to nummer på en telefon. Det funker mye bedre. Oi. Ja, det har jeg aldri prøvd, men det er bra. Ja. Nok om det? Nok om det. Vi går over til Viking, og vi tar kanskje og viser noe som noen kjenner til her. Kanskje Leif Tore spesielt. Hva ditt forhold til denne avis framsiden, Leif Tore Linde? Ikke mye stilt den før. Jo, du, dette her er dette er ren magi fra Stavanger Aftenblad. Vi havner jo sånn som alle andre som følger med på Viking, litt sånn i hybris av og til, og tenker at nå er det ingen som kan slå oss. Og av og til så tar vi en sånn magedrag, og så lager vi sånn som dette her, og så går det jo alldeles til helvete rett etterpå, hver eneste gang. Men den der er litt sånn legendarisk, og den har jeg tatt vare på og hentet frem for eksempel hver eneste gang Viking vinner en kamp. Da skal den ut. Og det fører til, det er jo at det er en gjeng med trøndere og folk fra Bodø og Haugesund og sånt som sender på Twitter, da, som sender tilbake en
Du klar over at de tapte nettopp mot sånn som ikke forstår greier da. Men jeg har jo aldri brukt den så hyppigt som jeg har gjort de siste ukene, altså og månedene. Det som forsøk på anti-jinx, er det da? Ja, eller? Ja, ja, absolutt. Ja. Ja, ja. Så ja, det er sånn omvendt psykologi. Det er ja. Veldig dypt. Ja, ja, det er veldig dypt. Jeg er veldig dyp person på alle vis. Men den der er... Men altså i år så han er mer relevant enn noen gang, tror jeg. Fordi at det er jo for første gang jeg har postet den på Twitter uten å tenke sånn. Vi gjør jo vanligvis det, sant? Men i år har liksom vært litt sånn på ekte. For jeg har begynt å tenke oftere og oftere at Men er ikke det ekstra skummelt da? Ekstra altså, skummelt. For nå er det sånn fallhøyde, vet du. Jeg føler ikke om jeg kan tape. Nei. Og så gjør vi jo det. Kanskje i morgen. Ja, det er jo lenge siden forrige tap da, men det ble jo en uavgjort der. Vi skal ha Kristoffer Løkberg også på scenen, så han, vi får høre litt hva han tenker om denne jinxing og anti-jinxingen etter hvert. Men dere vurderte ikke, du vurderte ikke å bytte ut med den som Flygen lagde i fjor med, hva det, kan Viking, kan noen stoppe Viking? Det var jo ganske likt. Ja, vi lager jo en i året cirka. Ja, for du har ansvar, du jobber jo i Stavanger Aftenblad, du har ansvar for å bidra til disse forsiden, eller? Selvfølgelig, selvfølgelig. Ja. Og så står vi og lurer på, åh, skal vi gjøre det? For det at vi tror jo noen av oss sånn ekte på, det gjør jo fotballsupporter at du kan jinxa ting, sant? Det jo, jeg husker en rekke Viking hadde når de vant et par kamper som jeg ikke fikk sett. Altså, jeg fikk ikke gått på stadion, for eksempel. Sant? Neste gang du har sjanse til å gå på stadion, da, så er det jo sånn, jeg kan ikke gå. Fordi at de vinner jo kun når jeg ikke er der, sant? Jeg hadde jo også en datter, som jeg, i Viking var inne i en ganske god periode, så hadde jeg med datteren min for første gang da, på stadion. Da tapte de jo. Hun får jo slå. Altså, hun kan aldri gå igjen, sant? Så vi er jo over, tror jeg, på, til, liksom inn til det vanvittige da. Og dette her er jo en sånn, hver gang vi lager noen sånne oppslag om Viking, så blir vi jo nedringt og nedmailet av folk som sier sånn, å faen, nå har dere ødelagt alt. Det skjer hver eneste gang. Ikke bra. Men nei. Jeg lurer på da, i morgen så er jeg litt sånn skvis, et dilemma, fordi at jeg har vært i Haugesund de to siste årene. Vi har vel tapt 4-2 begge gangene. Du kan ikke reise til Haugesund. Dette er ganske enkel matematikk. Du må være hjemme. Samtidig så har jeg hatt en god rekke der jeg har pratet med Erik Bjørne, gjort intervju med han etterkamp på Viking, vunnet hver av de kampene. Så jeg vet ikke, jeg må reise opp og prate med Bjørne i morgen. Skal jeg komme etter kampen? Hva gjør jeg i morgen? Du må i hvert fall, det var mange ting der, men du må i hvert fall sjekke at Erik Bjørne skal reise på kamp. Ok. Du kan ikke være på selve kampen, dette sier jo seg selv. Det er jo ikke rocket science dette her. Du kan ikke være på kampen, men du kan komme opp så du kan snakke med han etterpå. Det er notert. Okay, hvis dette går åt skogen, vet du hvertfall hvem vi skal ta etterpå. Ta opp det nummeret ditt igjen, så vi vet hvor vi finner det. Ja, det skal vi få opp, for folk må jo notere det nummeret. Jeg gir det en sjanse til jeg, og fyrer opp det nummeret igjen som ser her, så kan folk skrive det ned, for vi kommer ikke ta det oppe hele kvelden. Det, ja, så vet dere det. Men vi tar et spørsmål til deg da, Tore. Hva er best i Stavanger for tida? Er det liksom kunstfestival, hiphopfestival, valg, eller er det Viking? Altså det er Viking uansett, alltid. Altid. Sånn er det. Ja, ja, ja. Alt andre er sånn. Men, ja, det er en ærlig sag. Vi strev og snakket om det rett før. Jeg driver en sånn hiphopfestival, så jeg startet når jeg var tenåring. Vi drev den helt frem til 2017. Hva skjedde i 2017? Det er ikke så godt med Viking, så vi la bare den ned. Jeg har ikke koblet de to tingene før nå nettopp. Men, og at det har noe med saken å gjøre, det er 100% sikkert. Viking er liksom... For jeg tenkte en del på vei bort her. Jeg må jo ha noe å si. Og de der tingene, det var litt vanskelig med de tingene som dere hadde satt opp. Men det jeg kom på var at mormor mi, hun pleide å ringe meg etter kamp. Og så, hun var svensk og var sånn, Tore, hvor gikk det med Viking i dag? Og så fortalte jeg henne villig vekk, og jeg var 14-15 år. Og så forstod jeg at det var sånn hun connecta med meg, og at gjennom Viking så fikk vi liksom en eller annen connection, og nå er ikke hun her lenger. Og de tingene der, det at det blir familie på en eller annen måte, det er noe man snakker om på søndagene, på familiemiddag, på kumlemiddag, man er sur sammen, man er glad sammen, det er jo det at man opplever ting sammen. Det er jo litt sånn som man gjør med familie, ikke sant? Det er en glad dag på et bryllup med sammen. Det er begravelse, det er trist å bli sammen. Nå ble det veldig dypt her, men jeg tenkte på det, og det er litt sånn for meg med Viking, og sånn var det i 2017. Jeg gikk på alle de kampene, og mange av de gikk ikke på alene. For det var en kompis som ville være med. Ja, men det er sterkt at det fortsatt er der. Ja. Og det er en del tusen av oss, og det er det som gjør Viking sterkt, og det er derfor vi kan si, vi vant i dag, og så er det sånn, spilte du? Nei, men jeg har vært med Viking i 20 år. De som spiller på der har vært der i 2 år.
Det med så er viking. Jeg hater også alle spillerne. Jeg helt enig med dem der. Nei, men på ekte, sånn, det sånn supporterting. Og det derfor jeg synes det så jækla kjekt også, at det da sånne podcast og sånn som dette. Svarte du på spørsmålet? Jeg husker ikke. Nei, men du svarte på spørsmålet, og så lenge det kommer litt podcast, jeg ville bare si det. Grøyt, kommer litt podcast, grøyt vårt vei, så har du jo svart riktig. Det setter vi veldig pris på da. Det det, med, det derfor vi her. Ja. Du, jeg fikk et spørsmål faktisk, som viser at dette systemet funker da. En som lurer på hvor mange kamper du har gått glipp av på grunn av konserter. Du jo en mann med mange hjerne I illen. Hvordan det? Veldig få. Nei, altså, jeg veldig få. Fordi jeg spiller ikke så mye på søndager. Nå det jo en del lørdagskamper, men kanskje tre. Men sier du nei, sånn, 16. kan jeg ikke? Ja, 16. kan jeg ikke. Med mindre det før kamp. Sånn som jeg så spilte vi jo konsert, men det var etter kampen. Så sånn det. Ja, det bra. Gutten kan å planlegge, det godt. Det renner inn spørsmål her, noen mer saklig enn andre. Ok, nå jeg tar vekk numrene, ok? Så bare noter det ned helt seriøst. Jeg orker ikke å drive og styre presentasjonen sånn, det for mye. Så den sliden ryker nå, men skriv det ned. Vi tar en kjapp runde på det ene spørsmålet her da. Jeg kommer til å filtrere etter hvert, men favorittkamp denne sesongen. Hva har vært den beste kampen dere har sett av Viking? Gjerne helst på i levende livet. HamKam, tror jeg. Jeg skulle også si HamKam. Ja, godt svar. 7-3 kampen. Ja, altså det var det noe med masse mål. Jeg liker mål. Mål jo kjempebra. Jeg kan jo ta og si min favorittkamp, for den ikke sikkert så mange av dere var på. Det var jo Lillestrøm borte. Jeg tror aldri jeg har sett Viking så dominerende I en kamp. Helt til det hadde blitt spilt 87 minutter eller noe sånt, og de gjorde et lite trippelbytte der, og Sondre Langås skulle være spiss, og der var det mye som skjedde. Så de siste minuttene der, de var litt sånn shaky, men utenom det, Viking var rågod I Lillestrøm borte, vant 3-1 til slutt. Hvor mange kamper har Kristoffer Løkberg startet denne sesongen her? Det en test? Er det hvertfall en? Kristoffer Løkberg. Ja, det en kamp hvis ikke jeg tar feil. Og det er Lillestrøm borte. Oh. Så da vet vi hva som skal til. Beklager hvis du har feil, Kristoffer. Ja. Du må bare sende flere spørsmål der svaret deg hvis du vil synge på det. Hvem den beste trønderen på Kristoffer? Det har kommet 10 ganger med 5 forskjellige nummer, så jeg vet ikke hva du har på med der borte. Ja. Det trøndere som bør starte oftere? Nei, min, hvis noen lurte på det, så var min favorittkamp Bodø-Glimt hjemme. Det var en veldig, veldig god kamp med skikkelig bra atmosfære. Og, nei, det var ja, trodde de hadde utlignet også der, eller? Ja. Heia var? Heia var, ja. Ja. Det var det med å kjenne sitt publikum, ja. Ja, ikke sant, ja. Skal vi ta noen av de spørsmålene vi har forberedt, jeg vet ikke om det innspill vi har fått, men Leif Tore, hvilket lag er Eliteseriens fruktnøtt? Og her kan du jo gjerne utdype litt. Da. Nei, jeg orker ikke. Fruktnøtt er den sjokoladen, alle vet, som den beste sjokoladen som Freya lager, ikke sant? Den, ja. Det en lang historie, men nå vurderer jeg jo å gå hjem selvfølgelig, for det, jeg orker ikke, men hvis vi kan si det verste laget i Eliteserien, altså de som du synes på en måte for meg det vanskelig å komme unna Rosenborg, jeg burde jo svart noe som ligger nærmere, men jeg jo en av de som oppvokst I at Rosenborg vant alt absolutt hele tiden. Og det ikke det at jeg misliker liksom Rosenborg og Trøndere, men jeg hater de intenst. Fordi det er noe med at Trøndere og Rosenborg I en lange periode I norsk fotball aldri opplevde smerte. De vant og vant og vant og vant, og det var kjedeligt, og det var denne forventningen om at hele Norge skulle drive og være sånn, jassa seg opp fordi at de drev og spilte I Italia og sånn som det der. Ja, du veldig glad I det begrepet hele Norges Rosenborg. Nemlig. Ja, det flott. Så det sånn at når Rosenborg nå har en litt tunge periode, så det rett og slett lettere å stå opp og gå på jobb om morgenen. Så ærlig må jeg være. Så Rosenborg er vel fremdeles de jeg har mest imot, altså. Det var en fin tid nå da, med Viking så bare vinner, og Rosenborg som har slitt. Så det er helt nydelig. Og enkelte trønderunntak som ganske ok. Ja, vi har jo fått mange spørsmål om dette med trøndere I Viking her, ser jeg. Men ja, der finnes jo unntakstrøndere. To. To stykk. Ja. To unntakstrøndere. Resten
er rask. Har du fått inn noen flere spørsmål, Lars? Eller skal vi omrokere litt i sofaen her? Ja, vi skal straks ta inn første, første gjest. Jeg tenker på dere som gjester. Dere liksom medprogramledere, kan man kalle det. Ja, vi har, skal tyne dere, for det dere er verdt. Skal dere to være her hele tiden? Eller? Ja, vi kan jo gå ut og så ta dere og... Ja. Men det en som lurer på om Tore Pang lager gullsang hvis Viking vinner gull. Det allerede planlagt. Jeg har drevet og snakket med noen folk om det. Jeg har sykt lyst til å gjøre det. Føler du at du jeg føler jeg lager i vikingssanger en kvart år, da, så det sånn jeg må... Men du jinxer det ikke nå? I sangen ut altså, uansett? Nei, altså... Nei, altså, vi må jo lage en gullsang. Ja. Så, men det kommer jo etter år. Altså, det kan godt være i år, eller om 50 år, men viking vinner jo gull etter år. Ja, men vi håper vi får høre den sangen før 2039, liksom. Ja. Ja, det får vi håpe. Jeg har også en annen ting som jeg har lyst til å ta med deg, Tor. Du var jo første gjest i podcasten for lenge siden. Var jeg første gjest? Ja. Ja, det fordi jeg så himla stor kriminell kunstfan, så det skal du bare vite. Ah, så det er litt løy å gå tilbake og høre den. Jeg vet ikke om jeg anbefaler det, men Tor er veldig god i den, i hvert fall. Og du forteller en god historie. Tenk på når du kom inn her, det var en litt svak entré. Før en annen kamp mot Haugesund, hva skjedde da? Før en annen kamp på Haugesund? I Oslo, hvis jeg ikke husker feil. Det var noe med notat. Når jeg kom ned fra... 28 meter, 50 meter opp i luften. Jeg forteller ofte den historien der. Ja, du tok den bak her, så det var derfor jeg kom på den. Jeg er gysla stolt av den historien der, så jeg forteller den mye. Så det er sikkert mange som har hørt den. Nei, det er jo det der at jeg har høydeskrekk. Og når jeg kom ned fra taget på det der cupfinale-showet, det er jo 28 meter, og jeg må stå på en bjelke, og så kikker jeg ned... Og jeg holder på å drive deg i bukser. Og det er ikke sånn at det er en maskin som senker deg ned. Det er liksom en fyr som firer deg ned. En fyr jeg ikke kjenner. Han kan ha vært Haugesund-supporter, hva faen vet jeg. Og der henger jeg og dingler liksom 2 meter ned. Og da går strømmen. Og det blir helt svart. Og publikum, de tenker bare sånn, ah, anticipation, dette er sånn det skal være. Men det var ikke det, så jeg ser jo Kjartan og de halvdrida springer rundt der nede og prøver å stikke inn og ut stikkontakter og prøve å få dette rett å funke. Og jeg pisser bittelitt i buksa. Men så funker det igjen da, jeg blir senket ned. Men hvis du ser den der YouTube-videoen, for det ligger på YouTube dette her, så hører du liksom jeg halvveis ned og prøver å si et eller annet tøft i mikrofonen. Og det, da er jeg ganske redd, men når jeg lander, da glemmer jeg det heldigvis. Men det er en sånn... Liten 20 sekunder der, så er ganske morsom. Var det også dette showet du måtte gjøre alene? Fordi resten av kriminell kunst var på Kurt Nilsen-konsert. Ok, det er sykt løye. Fordi Anders, han andre i kriminell kunst, han har for seg dama da. Det er 2019, og han vil holde på denne dama. Så mye at hun gir han Kurt Nilsen-billetter. Og så han tør ikke å si nei. Selv om det er cupfinale og vi skal spille i Spektrum og ned fra taget og alt det greiene der, så han sitter i Stavanger og ser Kurt Nilsen mens vi feirer i Oslo. Og det kommer han aldri til å få. Altså, jeg nevner det for han hver gang jeg treffer han. Det er broren min, jeg treffer han ofte. Det som er fint med det da, det er jo at for 4 dager siden så fødte Julie en sønn som heter Samuel. Så det var jo en god investering på en måte fra hans side. Men så vi kan vel si at alle vant her på et vis. Ja, ja. Det er en nydelig gutt. Og han skal oppdras vel. Han har allerede fått vikingdrakt fra onkel. Så det er greit. Veldig bra. Vi ser litt på etterskudd av det stramme skjema satt opp allerede. Men det går fint. Vi tar bare kjapp oppsummering på 2 innspill som har kommet. Og så tar vi neste gjest. Det er noen som etterlyser en anti-jinx-sesang. Det står for Tore Pang, men jeg tipper du, Tore. Jeg tror ikke du skal spille den, for å si det sånn. No offense. Jeg holder meg på musikkrommet på skolen min. Ok, jeg tar den. Og så er det noen som spiller inn at det er faktisk 3 trønder som er ok. Ikke glem mor til Løkberg. Takk, Kristoffer. Ja. Det var samme nummer som de der trønder spørsmålene. Hei, jeg kan være raus og ta med hele Løkberg-gjengen i dette. Fordi at de har så bra representanter, så vi freder de. Ja. Så lenge de har vikinghjerta.
Jo, ok. Ja, det greit. Det jo Øyvind Svenning, altså vi kommer vel på nå må vi roe oss litt ned her. Øyvind Svenning. Skal fremdeles hate. Trøndere fremdeles rask med enkelte unntak. Kan vi ikke bare... Ja. Ok, ok. Ja. En som ikke rask. Var ikke det en fin overgang? Ja, det var en bra overgang. En som ikke rask. Nå er jeg spett. Jeg klarer ikke å redde deg med nå, Lars. Ja. Nei, han får uttale seg om sin egen hurtighet selv. Tar jeg godt imot Eirik Henningsen. Litt raskere, takk. Så, ja. Så du mener jeg er trege? Nei, jeg beklager den, beklager det. Springer du mye? Ja, relativt sett. Ja, så bra, så bra. Hold meg i form. Du har flyttet noen ganger den siste tiden, og nå er du et stykke fra byen, Erik. Hvordan går det, og hva holder du på med? Du, jeg har gleden av å være daglig leder i Sirdal Skisenter og Sommerpark, altså Kjørumfjellet, Ålseia, hvor mange aktiviteter sommer og vinter. Fantastisk! Er dette den beste daglig lederjobben du har hatt? Nei, det er innholdsrikt. Begge deler var innholdsrikt. Ok. Er det like mange oppturer og nedturer nå? Nei, det går mer på det jævne her nå. Ja, det unner med deg kanskje. Ja, takk. Ja. Jeg også. Er det i den jobben der, får du også muligheten til å reise til India, sånn der markedet, når du holder på med i Ålsei og sånt, eller er det mindre av det i den jobben? Nei, men nå var jeg altså på trollaktig på Evje. Og det er nesten India, det er jo rett. Nei, men du, hør nå, han kunne fortelle meg at han har flere utenlandske medarbeidere han også, og de seks beste han hadde, de var indere. Så jeg har allerede vært i kontakt med India for å se om jeg kan rekruttere folk til Sipa. Ja, det har jo gått kjempegodt før det. Ikke sant, ja, absolutt, ja. Nei, bare for å ta det da, du har bodd noen år i India, men nå er du tilbake. Ikke noen år, jeg har bodd i 9 måneder. 9 måneder, ok. Jeg dro ned i oktober og kom hjem igjen i juni. Ja, så da er du tilbake. Det er ni. Det er godt. Ja, god hoderegning, det er bra. Men jeg regner med de fleste vet det, men du har jo vært daglig leder i Viking i 5 år. Har du følt godt med på Viking etter du overlot stafettpinnen fra deg selv til Eirik Bjørnø? Ja, det har jeg jo gjort, selvfølgelig. Altså, jeg har jo sagt, og det var ganske sterkt første gang jeg sa det høyt, at jeg elsker Viking. Men det er klart at når du elsker noen, så følger du med. Så ja, jeg har vært tett på, men jeg har ikke vært fysisk tett på. Og du har faktisk også uttalt til meg at du har følt kanskje at det var viktig å ikke være for tett på, for nå var det andre som skulle inn og overta. Ja, det siste jeg kunne tenke meg var å bli en sånn syvende far i huset, eller en som folk pekte på, eller ja, jeg var så trygg på at de som er der nå, de har kontroll. Dette kommer til å gå kjempebra. Og så er det jo ekstremt rørende å komme ut på stadion nå og bli tatt imot både av spillere og administrasjon og alle steder. Det er høytepunkt i livet. Det er godt å høre. Du har jo hatt noen innholdsrike år da, i klubben som allerede var inne på. Hvordan vil du oppsummere det? Altså, det var jo nær å gå konkurs i 2017, og det ble et nedrykk og det ble et opprykk. Når jeg ser tilbake i dag, så var det verdt alt. Det var verdt alt. Det er jo helt utrolige opplevelser du får lov å være med på. Jeg sier til alle som ikke har interesse for fotball, eller har et fotballag i livet, altså de mangler en dimensjon. Det er så utrolig berikende. Men altså, det klarte å være tøft i perioder. Jeg fleipte jo med det at før kampene i 2017 låst meg inne på et mørkt rom og slett meg ut når kampen gikk over. Så gale var det. Og det var da jeg virkelig fikk fart på meditasjon. Hadde ikke jeg hatt 10-15 minutter med meditasjon før kampdag, eller på kampdag, så I don't know, da hadde jeg nok knasket Valium. Det høres litt ut som ekteskapet mitt dette. Altså, du sier at du elsker, du sier høyt at du elsker det, vil ikke ha noen sånn fysisk kontakt og ha behov for å låse deg inn i mørke rom. Det er faktisk akkurat som det er hjemme hos oss. Det høres helt strålende ut. Ja. Men vi tar noen av de kjipe tingene først, som jeg nevnte dette med konkurs. Men du jobber jo hardt for å redde klubben. Hadde det egentlig vært krise hvis Viking måtte tatt en enda større restart, sånn som du ser det?
Ja, jeg tror det var akkurat passet den som vi hadde. Du, det var jo to runder. Den første kom jo i 2016. Du hadde ikke vært på jobb mer enn 6 måneder, og så helt åpenbart at her må vi gjøre noe. Så da hadde vi jo første runden med kostnadskutt, og så måtte vi jo gjennomføre en emisjon, og det var jo også et eventyr med 3 generalforsamlinger før de greide å bli enige om den emisjonen. Men, okay. Er de litt gjerrige? Nei, men de ville jo se at pengene de bidro med ble brukt fornuftigt, og at de kunne ha tillit til at vi kunne si, forvalte midlene fornuftigt. Og så begynte vi å få kontroll, men så kom jo den, det ulykksalige 2017, og vi snakket om store kamper i år. Altså, det er 3 kamper som jeg husker. Det er Brannkampen, tap i Brannkampen i 2017. Da visste jeg at nå er det budsjett B som gjelder. Altså ikke det kjekke budsjett A, men budsjett B. Og så gikk det galt, så måtte vi kutte. Og så er det selvfølgelig opprykkskampen, og så er det faktisk semifinalen i Ålesund. Det er de 3 kampene som beskrive min tid i Viking, føler jeg. Den Ålesund-kampen så vi sammen. Vi gjorde det. Meg, deg og Truls. Ja. Og da var det virkelig, jeg kjente det der fantastiske med fotballen og med Viking. Vi er så forskjellige. Vi er så, ja, vi all over the place, men vi har en ting felles, og det er den der enorme kjærligheten til Viking. Det er så sterkt, og det er som kunne klemme folk. Du snøt noe kanskje jeg hadde snakket med, hadde du ikke vært på fotballkamp sammen. Nei, det er helt enormt. Det er helt sant. Det kan jo se meg sikkert et eksempel på her i rommet i kveld. Det er, jeg tror, hvis ikke det hadde vært for Viking, så ganske liten sjans for at det hadde vært akkurat disse satt i samme rom. Jeg tror ikke du kan få høre deg spille piano i hvert fall. 100% sikkert. Men du, for meg er det helt annerledes. Altså når jeg spiller en blå dag, så driter jeg kvaliteten på det. Det er jo religiøst. Jeg hadde jo lyst til å reise meg, men tenkte, Erik, så galen kan du ikke være. Da kommer de andre til å gå hjem. Vi tar et spørsmål til og går litt frem fra 2016-17 og til 2020. Altså, stemmer det da at du følte du hadde gjort ditt, Erik, tiden var inne for å gi seg, og hva hadde ditt forhold til Bjarne Berntsen med dette å gjøre? Det hadde ingenting med Bjarne Berntsen å gjøre, for etter semifinalen, den kampen vi snakket om i Ålesund, da tok jeg beslutningen om 2020 det siste året. Så da handler alt bare om å finne et tidspunkt i 2020. Så, og jeg har fått mange spørsmål. Hva skjedde, Erik? Hvorfor ga du? Jeg bare kjente at nå er min tid over. Vi skal spille cupfinale. Vi har kontroll på økonomien. Det er en fantastisk ansatte gjeng. Det er fantastiske frivillige. Det var virkelig fart i supportergrupperingene. Det var ro blant aksjonærene. Det var ro i klubben. Nå kjente jeg at, vet du hva? Nå er det nok. For det var 5 innholdsrike i går. Altså, det var 5 beinharde år med oppturer og nedturer. Men det verdt det. Så jeg var bare klar, og så ble det nytt styre, og da ble det feil å gå, for da hadde det blitt spekulasjoner om at jeg gikk, for da ble valgt et nytt styre, og så kom covid, og da kunne jeg i hvert fall ikke gå. Og underveis ble vi jo enige om at Erik Bjørne er mannen som skal overta, og da var det helt naturlig når det var identifisert, og man hadde kontroll på covid, at det nå offentliggjør at det gir meg. Mm. Det stormer jo litt der da, altså når Bjarne Berntsen-saken sto på. Hvordan var forholdet mellom dere to da, og hvordan er det nå? Da var jo jeg ferdig i Viking. Ja, men vi har jo forstått at det var jo ledet litt opp til noe. Altså, det skjedde jo ikke i akkurat. Ja, jeg hadde vondt av de som satt igjen. Så sitt i ettertid så hadde jeg syntes det var greit å stå på post til den saken var over. Mm. Mm. Og så kan jeg vel si at jeg hadde nok gjort ting litt annerledes. Kan du si noe mer om det? Nei. Erik, du har fått mye ros for å ha startet arbeidet med å ha gjort Viking en mer folkelig klubb og mer åpen klubb. Synes du selv at denne rosen er fortjent? Det går ikke an å stille sånne spørsmål. Okay. Jeg kan svare på det, ja. Ja, hva synes publikum da? Ja. Kan du si at det var når vi startet podcasten, og så var det tidlig navnet ditt kom opp som en vi ville ha som gjest, så du hører jo på responsen her, det har betydd mye for mange, så Og mange har betydd mye for meg, altså denne fellesskapsfølelsen, og det med i fellesskap greide å skape kultur, den responsen vi fikk når vi inviterte de dialog og samarbeid, uansett hvem det var, så var svaret ja, og se hvor vi er nå.
Det er helt ellevil. Og nå skal vi ikke ha en sånn skikkelig skrøytebolk her, men jeg vil jo bare gi deg creds for måten du, du møter oss på, og måten du responderer på og kjører ned her for å være med på podcast en fredagskveld, og bidrar også når du kommer her. Det setter vi veldig, veldig stor pris på. Bare mangler. Alex. Er Jonny Furdal her? Ja, ja, jeg har sett den, jeg. Ja, så bra. For jeg lurer på om jeg skal bare gjøre en liten sånn rokade i sofaen her, så jeg tror vi sender deg ut. Ja, jeg tror du skal få en liten pause. Jeg synes det var et godt valg igjen. Kjempe. Her blir det gjort mye gode vurderinger. Kan man trenge en ekspert på politikk her? For vi skal få opp Jonny Furdal og Rune Edvardsen i sofaen her, så gi de en god applaus. Får du en egen stol her, Rune? Oi, se her. Andre sider, Rune. Her borte. Hallo, hallo. Jeg tenkte vi tar det opp nå, for det, dere var jo, du var jo i klubben under Erik. Jeg vet ikke hvor mye du hadde med Erik å gjøre, men du kjente vel til han. En nydelig mann, veldig varm person som åpnet dørene på kontoret. Hadde veldig mye med han å gjøre. Han kom jo inn alltid i garderoben og lovde oss penger hvis vi vant til bodkassen. Så det var jo fantastisk, men en nydelig mann og en fyr som hele Viking setter stor pris på. Hvor mye liksom for dere spillere, hvor mye møter dere disse fra kontoret? Det kan være litt forskjellig kanskje fra person til person. Ja, jeg vet ikke hvordan det var før da, i Viking, men nå ser det veldig åpent. Alle dørene står åpne, og til og med når de har møte og sånt, så ser det blitt et veldig åpent stadion da. Ikke sånn som før der det lukket, og ingen får lov å komme inn, men veldig åpent, så vi ser det veldig mye. Mm. Og så, Rune, jeg skal utfordre deg til å være kort på akkurat denne, for jeg vet du har snakket en del om dette før. Rune fra Felt O, for de som ikke kjenner det. Og Felt O podcast. Ja. Fra supporterne på feltet, Erik Henningsen, hvis du skulle være kort om Erik Henningsen. Henningsen gjorde Viking folkelig igjen. Viking var en klubb for Stavanger by i mange år. Ble en lukka klubb, en klubb hvor du kunne ikke gå på treningene, du kunne ikke snakke med folk som jobbet i klubben, nytte seg av dialog med klubben. Erik Henningsen kom inn og gjør klubben folkelig. Han kommer med sitt vesen, sin måte å være på, og gjør klubben tilbake til det han må være for at man skal lykkes i Stavanger. Så det vi ser i dag, det startet med Erik Henningsen. Det er veldig bra. Og jeg vil jo gi skryt til dere for en veldig god podcast. Det er kjekt å høre på. Og spesielt kanskje de, eller den siste, eller de tre, dere har jo sånn at dere en episode er jo tre episoder gjerne. Vet du hvorfor vi har det? Hvorfor har dere det? Jo, for at vi forstår jo ingenting av teknikk, sånn som dere gjør. Vi har en sånn liten device da, den er cirka 10 centimeter høy. Dere ser jo alt utstyret seg her med folk og mennesker og alt greier. Vi har en sånn liten device, så den... Hvis vi spiller den over 25 minutter, så klarer vi ikke å legge det ut. Men la meg ta... Men da kan vi godt fortelle en historie om Erik Henningsen, som viser litt hva type han er. For i påsken... Du, dette skal være om Viking, ikke sant? Ja, jo, men... Jeg har også et par om han. Kjør på. Ja, kom igjen. Henning som har fått en liten, og det viser hva type han er. Vi begynte med podcast i 2020. Korona, drit, munnmasker og alt mulig. Og så kom Henningsen i podcasten. Det var ganske stort for oss. Og da hadde vi grælet med utstyr. Vi hadde sånne mikrofoner og headset og greier, ikke sant? Og vi hadde Henningsen inne. Han snakket med oss i 2,5 timer midt i påsken. Og han sa det. Nå er jeg her på nåde av kona, sa Henningsen når han kom. Så spiller vi inn. Så skal man legge det ut. Og så, når man skal legge det ut, så finner vi ut, faen, hvor er det henne?
Men jeg hadde klart å slette det. Så klokka halv ett på natt, og så måtte jeg ringe til Henningsen og si at du, man slette det vi gjorde. Og da sa Erik, husk dette i påsken. Og dagen, det var onsdagen i påsken, dagen på kjær torsdag, og sa Henningsen, du, jeg kommer i morgen. Og spiller med den igjen, så gjorde vi det en gang til. Det sier litt av typen. Men si nå at det ikke var fordi jeg var PR-kode, for det var jeg ikke. Og det var etter dette, Rune, at den 25-minuttsgrensen ble introdusert, var det det, eller? Ja, etter det så ble jeg gått for det. Rema sier egentlig ofte det beste. Jeg utfordrer deg igjen også, Rune, bare på å si noe om, om Jonny Furdal også. Ja, Jonny Furdal, vi har jo vært heldige hatt han i podcasten, og han kom jo inn, altså, jeg husker jo, når han kom til Viking, du så jo, det er en sånn bohem-type, ikke sant? Det er en sånn laid-back-type, som egentlig gir faen i alt, og rare musikk, og sånn. Og så hadde man i podcasten en gang, fikk et veldig godt inntrykk. Så skjer jo det at, eller først da, så gjør Jonny mye for at vi kommer tilbake til eliten. Ikke minst, og en viktig bidragsyter, han er maestro på banen, han er... Og så er han jo typen også da, sant? Og det handler mye om fotballspillere, det å være typen. Sant? Altså i treningskamp hjemme på stadion, forventningen i stadion, så kommer han med hua og handsker og skal spille ser som en lille putt seg i seks år som skal på, ja. Men og så skjer jo dette at han, ble, han, han må dessverre legge opp alt for tidlig, spør du meg. Men det sier jo litt om fotballspillere, og i den verden fotballspillere lever i, når du blir så elsket i alle klubber du har vært i, når du får det rykte du har fått da, det får du ikke, det får du av typen du er da. Og Jonny Furdal, det er heil ved. Det var rause ord. Hjertelig. Det tror jeg mange som kan stille seg bak. Jeg må bare, jeg hang meg litt opp i deg for en, det jeg lurt på. De handskene, du hadde ikke ordentlig på. Hva var greia med det? De hang og dinglet der. Hva? Ja. Nei, du, jeg har brukt vetlefingen min så mange ganger at jeg er nødt til å ha på meg handsker, for jeg fryser veldig lett. Samtidig som jeg må teipe opp. Sånn, de to i lag, sånn at hvis ikke så står han i vinkel hver gang jeg skal på en måte rive noen da. For da var jeg jo veldig god til å rive folk. Det er viktig i fotball. Så når jeg gjorde sånn, da skulle skjerme og rive og sånn, så sto han egentlig rett ut, og da hadde jeg ikke. Fikk jeg svar på det? Men det var jo veldig nydelige handsker da. Jeg fikk det av Stian Reffik. Det var sånne Gartner-handsker, så det var jo strålende. Du, jeg må bare fikk et innspill her fra en som sier at du har gitt da, denne personen den verste opplevelse som supporter live, og en del av de bedre hjemme mot Ullskisa. Og jeg vet ikke hva han legger i de verste opplevelsene her, men den beste Ullskisa, opp med noen alle som husker den assisten, ja, den er sånn ikonisk for meg i hvert fall. De lurer på hva ditt beste minne som vikingspiller, bortsett fra cupfinalen. Ja da, det er mange, men heima mot Kongsvinger i opprykkskampen var, ja, da står veldig, veldig høyt, det gjør det. Det var, ja, det er jo derfor du har lyst til å spille fotball, for at du har lyst til å oppleve sånne ting, der det er full stadion og god kok, og da går litt opp og ned under kampen, og vi greier å vinne. Da, de følelsene der, det er verdt å bruke en del timer på fotballbanen, og bakkeløp med fysien vår Halvar oppe i nabolaget, så det er verdt det. Du puttet et mål i den kampen også? Det var åpen mål, så det var greit. Ja, kanskje, mulig vi skal få se det etterpå her. Ja, vi har noen klipp, så det kommer. Jeg fikk oppdatering på at det verste er jo selvfølgelig jeg har fortrengt det. Nest Sotra borte. Ikke som vikingspiller, altså. Vi må ikke snakke om det. Nei, Nest Sotra borte er nesten så trøndere. Ja, de må bare legge ned. Ja. Unntatt. Ågotnes er en fin stadion, vel? Synes du ikke? Du har vært der en del på Ågotnes, Jonny. Ja. Nei, det er jo en stor del av din karriere der i Nest Sotra, der du er
Eller vet ikke, liksom, du legende i en klubb som ikke, jeg vet ikke om den finnes lenger en gang. Hva skjedde med Nest Sotra, ja? Nei, vi var jo skremneren i Bergen hvert år da, med dårlig økonomi, så vi kjørte jo rundt i biler i hele Norge og lagde våre egen mat og vasket våre egne klær og ja. Så den er jo lagt ned. Ja. En annen klubb du har spilt i, som passer veldig bra i dag, det er jo FKH. Eller, ja, hva er historien med deg og FKH? Nå skal du være veldig forsiktig med hva du sier, gutten min. Faen for en revva klubb. Det er min mann. Fikk aldri muligheten, ble sparket ut. Jævlig glad for det. Og elendige folk. Så, det er en støgg by også, for så vidt. Så... Så nei, grunnen til jeg havnet der var jeg var ikke god nok for noen andre, så da endte jeg opp med å gå på skole der, og så ja, det var jeg der et par år og havnet på en narkoøy ute på byen der, så ja, pappa og mamma var redd for meg, så da stakk jeg hjem igjen etterpå. Så da trenger du nesten ikke spørre om det er ekstra deilig når vi vinner mot Haugesund? Det var sjukt deilig, for at når jeg var der så ble jo jeg på en måte sparket ut. Jeg var ikke god nok, mente de. Og så kom de i cupfinalen faktisk det året, og så tapte de. Så det var jævlig deilig. Og så var det ekstra deilig når vi slo deg, og har vel enda ikke tapt for de med Viking. Så det var ja, nydelig. Ja, det er jo noe som er vanskelig å glemme for alle. Men det ble jo noen feiringer under holdt seg, deres tid i klubben. Var det noen ganger at dere var på samme fest, eller var det holdt dere for hver for dere? Altså Erik og Jonny, ja. Du ser ikke på meg. Du ser ikke, nei. Leif Tore er jo på alle festene, så det... Ja. Henningsen er jo en mann som liker å stikke meg en gang vi har vunnet noe, så da sier han, gir han en klem til alle, og så når de andre begynner å bli dritings, så stikker han på fjelltur, eller ser videre til neste dag. Så vi har vært på fest i lag, men ikke så veldig lenge. Nei, det er kort og intensivt. Og nå er dere på fest i lag igjen. Ja, ja. Det er kjekt. Like edru som vanlig. Ja da. Følger du Viking tett nå om dagen da, Jonny, etter du ga deg? Ja, jeg følger jo veldig sikkert tettere enn de fleste, siden jeg sitter rett borte i gangen der jeg jobber. Så jeg følger de veldig tett og ser på treninger og snakker med alle rundt i klubben. Så det er veldig kjekt å følge med nå. Mm. Det blir en spennende høst. Hva er jobben din nå? Jeg trener 15-laget til Viking. Og da må jeg jo bare si noe. Altså, den satsingen som jeg har gjort på akademiet vårt, den har jo virkelig betalt seg. Utrolig spennende. Nå skal jeg ut 16 spille semifinale i NM igjen, og jeg har en følelse av at det går all the way. Så hadde jeg vært 2 år i Viking før jeg hørte det der jinxing. Nå begynner jeg å forstå hva dere snakker om, hva det betyr dette. Men det var en digresjon. Men i tillegg da, til å utdanne gode spillere, så utdanner vi altså Norges beste trenere. Så nå håper jeg at de tenkte der ute og sørger for å skrive gode kontrakter med trenere, sånn at det blir transfer fee når en trener også går ut til andre større klubber ute i Europa. Men det er altså en sånn kvalitet på det som skjer det i sportsligaen nå, og det er så kjekt å se at Jonny fra spillerrollen er nå i trenerrollen og gjør en fantastisk jobb som trener. Ikke gå inn og se på tabellen. Du fikk et spørsmål på telefonen her. Hvis Thomas Pereira tar et merkelig valg og velger å bli trener for Sandnes Ulf, er du klar for å ta over Viking 2 hvis de... Ja, absolutt, da er jeg. Og så tror jeg nok at det er flere som er før meg i køen. Men jeg jobber mot å bli flinkere, og på en måte en vakker dag så kommer det til å bli min tur også. Sånn utenom fotballen da, Jonny, så sist jeg snakket med deg, så var du på vei hjem fra fisketur. Hvordan er fiskelykken om dagen? Ja, altså, jeg vet ikke hvor mange som har små unger her i huset. Jeg har da... Det er mange som har små unger. Ja, to der. Ja, det er
Jeg har to som sier woo for. Det de som deprimerte og dritas før syv, de har små unger hjemme. Det ganske lett å se hvem det Ja, det ja, det travelt ass. Jeg vet ikke hvor hard vi skal være, men jeg bor da på en leilighet på 58 kvadrat med to soverom, med to små unger. Har jo faen ikke tid til å fiske, vet du. Jeg får bare kjeft hver gang jeg kommer inn dørene, så det ja, det har vært veldig få fisketurer i år. Det høres brutalt ut, men når du fisker, da fisker du bedre enn Sondre Bjørsol, er det sånn? Ja, Sondre han er ubrukelig å fiske. Så han jeg har fisket med han nå ganske mange ganger. Han har ikke fått én fisk enda. Så han må jobbe litt. Oi, livets første laks i år fikk Sondre Bjørsol og han er hvor gammel? 27. Ja, det, han er oppi der i 20 årene. 27. Ja, 28. Ja. Jeg er ganske sikker på at det var Even som fikk. Jeg er 100% sikker på det. Skal vi snakke mye om laksen til Bjørsol i denne podcasten? Eller hvordan tenker dere der? Den hele den. Ja. Halvannen tid, ok. Neida, men jeg spiller litt over til deg, Rune, her. Når du ser sånn som Jonny da, som kommer fra et annet sted, spiller Viking, blir glad i klubben, velger å bli værende i regionen og jobbe i klubben etterpå. Har det noe å si for dere som står på felt 2? Ja, klart jeg har det. Altså vi får jo ofte kritikk for at vi disse, de som forsvinner fra klubben, de som ikke vil være i klubben, og sånn. Og så er det sånn at du har noen spillere som viser en dedikasjon, et engasjement til klubben de er i. Er glad i den, ikke sant? Altså, vi har jo sett nå, bare i senere tid, ikke sant? Vi har jo flere spillere som da sier at Stavanger, det vil vi være. Å spille for Viking er en ære, ikke sant? Og, da, og det skal det være. Det skal være en ære å spille i Viking. Og så er det noen som sier det og ikke viser det. Og så er det noen som ikke sier det og viser det likevel. Jonny Furdal er en av de. Rolf Daniel Vikstøl er en av de. Og det gjør på en måte at du får en for oss på tribunen da. Sånn at ja, men du liker det samme som oss. Du er glad i det samme som oss. Og det prissetter meg. Og det at de da blir med videre, det er jo bare fantastisk. Og det er jo det som Henningsen sier, det å kunne rekruttere internt i klubben. Har du Jonny måtte slutte karrieren sin alt for tidlig, kan gå over i en annen rolle, fotballklokt hove, som vi har jo sikkert ikke sett en mer spennende spiller siden Myggen, tror jeg. Nå kan han drive videreutvikle i vår egen klubb. Herregud, hvis du ikke omfavner det, så omfavner du ingenting. Eirik, samtidig som det veldig kjekt med sånne klubbhelter som tar steget, nå har vi jo Nevland og Betty og Furdal på vei opp. Den der, for det er jo en viss far for at det blir litt sånn at den skal være ekstra snille kanskje med de, at de får en sjanse de ikke fortjener. Nå har jo de tatt sjansen og vist at de fortjener, men er det vanskelig å liksom skille det? For det er jo noe menneskelig i det også. Ja, men det bør ikke være vanskelig. Du må jo være profesjonelle. Altså, du må ha et varmt hjerte, og så må du ha et sylskarpt hoved og være tenkt i forhold til de valgene du tar. Og snillisme har jeg ingen tro på i det hele tatt. Så hadde ikke vi vært overbevist om at det var et rett valg med Betty og Morten, så hadde ikke de fått den rollen. Og sånn må vi fortsette å være. Så jeg reagerer litt når Jonny sier at det er folk foran han i køen. Det er ikke noe kø. Beste mann skal inn i den viktigste rollen. Sånn er det bare, uavhengig av hvor lenge de har vært eller hvor de er. Altså, så der er krystallklare. Bra svar. Men som jeg sier, Bård Viken sa, hvis ikke vi i Rogaland skal greie å utdanne fotballspillere gode nok til liga nummer 23 i Europa, for vi var vel der den gangen, kanskje det har skjedd noe, så kan vi like godt gi opp med det fotballmiljøet der er i denne regionen. Og det har jeg aldri glemt, og det sa Bård Viken, og jeg synes det var utrolig klokt. Og det samme gjelder for trenere. Hvis ikke vi skal kunne greie å utdanne trenere gode nok, så trener lag i liga nummer 23 i Europa, ja, hva i hele verden holder vi på med da? Det må ha vært noe av det beste Viken sa, faktisk. Den sesongen der, ja. Anders sa ikke mye klokt.
Men var ikke du litt nervøs for å overlade dette her til, til en gjeng med dretunger? Altså, Bjørne var jo ikke konfirmert når han øvde. Altså, det var jo... Når de, Bette kjente meg jo veldig godt, i hvert fall jeg. Jeg var jo også engasjert i Randaberg, og så understreker jeg hadde ingenting med det fotballfaglige vurderingen å gjøre. Men vi visste jo at vi visste hvem Bette var, og så var det spennende med Morten. Og Brede og meg hadde ansvar for å finne hovedtrenere og trenere. Vi hadde gått møte med Morten, og så skulle Morten møte Bjarne. Og da var jeg nervøs. For det var jo helt avgjørende at Bjarne sa ja, jeg tror på Morten, og jeg tror Morten kan være rette til å komplettere dette teamet. Så når Bjarne ringte meg etter møte med Morten og sa, Erik, dette har jeg tro på, da kjente jeg virkelig at yes, det var nydelig. Og så vi jo i de årene hvor de jobbet sammen med Bjarne, hvem som gjorde hva, og hva kvaliteter det var i de to. Så jeg var helt overbevist om at det tospannet der, med de to personlighetene, og det at de er krystallklare på at de selv finner ut av hvem som skal det siste ordet, så kommer dette til å gå godt. Og når det gjelder Erik Bjørne, så hadde han vært der 2 år. Han hadde vært der 3 måneder når Børge Moe Nilsen sa, vet du hva, Erik? En dag så kommer Erik Bjørne til å bli sjefen min. Og da tenkte jeg meg selv, ja, du har helt rett. Jeg tenker akkurat det samme. Han er mannen som kommer det over da. Og er du... god nok? Nei, hva kan jeg si i fotballen? Er du god nok, så er du gammel nok. Er du gammel nok, så er du god nok. Du skjønner hva jeg mener. Ja, jeg skjønner det. Ja. Og Bjørne, hvis han bare kunne få fri fra skolen, så kunne han jo være med dere, sant? Helt sant. Jo, alt løser seg, sant? Helt rett. Vil, ja, er det også, noe? Og så er han jo fra Randaberg, så jeg visste jo at dette er innertiden. Nesten Trøndelag det, men det er greit. Var det ikke du som akkurat sa at man skulle gjøre seg litt hard og vurdere folk bare på hvor gode de var? Men hvis du er fra Randaberg, da... Touché! Ja. Hva synes du disse ungjyplingene, da, Betty, Morten og Bjørn, er det noe de kunne gjort det bedre, sånn som du ser det, Erik? Det er jo lett å se at det ble trøblet i fjor. Helt klart. Og at kanskje da litt mer rutine og erfaring ville gitt et annet utfall. Men så har jeg jo også sett trenere med 10 år av erfaring og kunnskap og mistet det. Så, I don't know. Ja. Men jeg er uansett veldig imponert av det som alle som jobber i Viking har fått det etter jeg forlot Viking. Det må jeg bare si. Jeg tror enda det er en av de minste administrasjonene i Viking. Og rette rundt med en omsetning på 110-120 millioner. Det vi snakker om nå, og ligger på toppen av tabellen, det er bare magaløst. Jeg stiller et litt lignende spørsmål til deg, Jonny, for vi vet jo at i Saudi-Arabia, der sikler de på Morten og Betty. Det er jo bare sånn det er. De sikler på alle. Og ingen kommentar. Det er jo en skikkelig spennende up-and-coming liga som vi alle elsker. Så det er jo flott. Og flott land. Ja, ja, ikke snakk. Mellomlandet der en gang, det var så nydelig. Men Jonny, hvis du da kunne tatt steget rett opp fra G15 og blitt hovedtrener i Viking, hva hadde sett litt annerledes ut, tror du da? Nei, da hadde jeg ansatt Henningsen som assistent. Og så hadde jeg selvfølgelig vært bare meg som manager, for å kunne bestemte alt selv. Og så ville jeg nok spilt litt mer tiki-taka fotball. Holdt ball mest mulig. Jeg vet vikingpublikum liker ikke da, men jeg er veldig glad i det. Så ja, om jeg har possession mest. Selger deg inn her nå? Ja. Du selger deg inn her nå? Dårlig, men du vet ikke sånn. Jeg legger list og lavt, det er viktig. Hvem i Viking synes du minner mest om deg som spiller? Sier da. Kanskje Sander Svensen. Sander Svensen. Selv om vi ser jo ikke veldig like ut, men han er, han er god med ball i beina. Hvem i Viking tror du hadde hatt mest nytte av en sånn masterclass med deg i, over en periode? Sondre. Nå har vi 3 Sondrer faktisk i klubben, men Bjørs også, for Gud. Greit å være tydelig. Kunne han tatt steg opp på midtbanen, tror du, Jonny? Sondre? Ja, han er maskin. Han kan spille overalt. Kan spille overalt, det er bra. Du, vi får innspill her om at Leif Tore Linde har slått av kamera som filmer meg, så det får vi fikse i pausen. Ja. Men takk for det.
Du gjorde oss en tjeneste. Du kan jo kanskje, en ting jeg har tenkt på når jeg snakker med Erik Bjørne, han svarer jo kjempegodt for seg. Hvordan har han gjort det som politiker? Bjørne? Altså hans fallback-plan er nok antageligvis å kikke ut en i Stavanger-kameraten og bare hoppe inn rett der. Jeg tror også han kunne gjort seg han kunne nok også gjort furore som sånn eiendomsmegler på sånn middelsnivå det sånn klesstil og sånt. Ellers tror jeg han skal holde seg til det han har, fordi at han, det viser seg jo at han er jo brukbar til å drive på med sånn fotballklubb, ikke sant? Ja. Absolutt. Ja, ellers så tror jeg han skal gjøre det. Ellers, jeg må si det, jeg vil gjerne ha Furdal som hovedtrener i Viking på et eller annet tidspunkt. Andre som er, ja, jeg tror det er, ja, ja. Og så styrer det som om det var Brasil på 70-tallet eller et eller annet sånt. Full frihet, kjøre på, ballen i beina, og så ender vi sikkert opp fjerde divisjon med det systemet der. Men et par år med det, nydelig, synes du skal bare få deg. Ja, ja. Hadde du blitt glad for Tiki Taka på stadionrunde? Eller ser du ikke kampen uansett, så er det ikke så farlig? Jo, jeg hadde jo kost meg enig med han Lindo her. At, altså, det var gøy med et par år på Furdal, altså, men jeg tror det hadde blitt litt vel alternativt. Ja, veldig bra. Vi begynner å nærme oss en liten pause her nå. Ja, er det noen flere SMS-spørsmål, Lars? Nei, ikke noen som... som det er noen som... Det er mye spørsmål om laksen til Bjørs. Ja, laksen til Bjørs er en gang her. Er det noen som spør? Det blir... dere får spør Sondre... Nei, Jonny Furdal, om han kan ha noen... Eller Kristoffer Løkberg, om de har bilder av laksen til Sondre Bjørsol. Det er noen som vil ha Rune Edvardsen som assistent under Furdal. Kanskje fint å få balansere litt ut. Og litt om klapping i Haugesund. Men kan... Sånn i Haugesund. Alle klapper sånn i Haugesund. Første gang jeg så det, skjønte jeg ingenting. Hva som skjer nå? Alle klapper sånn i Haugesund. Er den lov å synge lenger, eller er den ute av repertoar, eller hvordan? Nei, den er helt innenfor. Den er det. Nydelig. Den skal runge i Haugesund i morgen. Ja. Veldig bra. Vi skal snakke mye mer om Haugesund etter pausen, Rune. Da skal du få med deg noen andre venner. Dere, noen får være med, noen må gå. Men jeg vil ha før vi sier takk til Jonny og Eirik. Jonny, hvorfor vinner vi mot Haugesund i morgen? Nei, det er for at Viking er et mye bedre lag. Det er jo ganske mange kamper som vi har tapt. Haugesund er jo, ja, de er fortapt. Sparker alle og dårlig stemning. Og ja, det virker ikke veldig bra som det er et bra miljø der oppe. Så jeg tipper vi vinner 4-0. Eirik, vil du legge til noe eller brodere, eller vil du bare gi resultattips? Jeg vil si vi vinner for det vi hardest i hovedet og vil det mest. Og så har jeg hele livet tips 4-1. 4-1, ja. Men nå da 1-4. 1-4 i morgen. Ja, veldig bra. Er det noe mer vi må ta nå før? Men nå, liksom, nå går vi veldig mot pause her, så hvis du har noen spørsmål til Eirik eller Jonny, så er det liksom nå du må sende det. Da er det. Så ikke så... Ja, Rune, men Rune skal bli værende, så han får, de får ta det etterpå. Ja, ja, men da... Typisk sånne med små unger som er ute. Ja. Ja, men da tenker jeg vi går mot en pause, og folk kan jo da ta selvfølgelig og gå ut i baren og gå på do og gjøre sitt fornødende, men vi setter også på litt sånn Jonny Furdal-magi her bak på skjermen mens vi går mot en pause. Og så sier vi bare tusen takk til Eirik Henningsen og Jonny Furdal for at dere tok dere tid.